bort ifra at det blir flere pågripelser, nei. Jobber dere med noen spesielle miljøer i forhold til dette? Ja, vi jobber med konkrete miljøer. Det er meningsløst å jage narkomane rundt i byen. Det mener frivillige organisasjoner som reagerer på Oslo-politiets aksjoner mot det åpne rusmiljøet. Justisministeren er derimot fornøyd. Det var jo her på Christian Fredriks plass at vi har plata, og så nå sist så var rusmiljøet ved trafikanten og så borte ved byporten. Så kom politiaksjonen og miljøet har blitt jaget opp til opp Karl Johan, opp til Kippegata. Arild Knudsen kjenner godt til de narkomanes situasjon og er ikke særlig begeistret for politiaksjonene. Han mener det kun fører til økt antall overdoser og mer kriminalitet. Miljøet er spredd over et mye større område, men salget og ansamlingene er jo like åpenbare. Altså, det syns jo like godt. Sånn opplever vi ofte at jeg står sammen med en som har stoffproblemer, så ser politiet på han, ser på meg. Du skal gå bort. Det er ren apartheid. Altså det, da jages man bort på grunn av at man har et narkomant utseende, og ikke fordi man har brutt noen lov. Og det bryter noen prinsipper, altså, som er, det er ikke til å leve med. Nei, du skjerper seg. Absolutt, du skjerper seg. Hvilke følelser sitter du igjen med? Nei, trakassering. Justisministeren mener politiaksjonen i sentrumsområdet har vært vellykket. Nå varsler hun enda større innsats til sommeren. Det er jo økt tilstedeværelse av politiet. Det er å uroe miljøene. Det er å gripe fatt i den åpenlyse kriminaliteten. Politiets oppgave har jo vært å adressere åpenlys kriminalitet. Og det er gledelig når de åpner rusmiljøene i Oslo sentrum synes å bli mindre. Redaktøren for bladet Er lik Oslo mener det å flytte en gruppe mennesker man ikke liker oppsynet på noen få meter er dårlig strategi. Hvis målet var å flytte det 130 meter, så har man lyktes. Men det er et litt meningsløst mål, da. Så prøver man å si at rekrutteringen har avtatt. Det er for det første umulig å måle på så få måneder. For det andre så er det svært usannsynlig at det er sant. Hva tenker du om det å drive de narkomane fra ett sted uten å tilby dem et nytt sted? Det er en uverdighet i det, og kombinert med daglig trakassering, så er det er ganske grovt. Det er en gruppe som er syke, som har det vanskelig fra før, som skal få det enda vanskeligere. Sosialbyråd Anniken Hauglie, som vi så her, så mener de som jobber med de narkomane at dette kan minne om trakassering og at det har liten effekt. Hva tenker du om det? Nei, ingen skal bli trakassert i Oslos gater, og mitt utgangspunkt har hele tiden vært at byen er til for alle, også byens rusmisbrukere. Det som vi har ønsket med dette arbeidet er jo å hjelpe flere som er i miljøet, redusere rekruttering av ungdom fra hele landet til dette miljøet, og gjøre byen tryggere for alle. Og det som også politiet har vært helt tydelig på, både i møte med kommunen og også med ideelle aktører, det er jo at dersom det er polititjenestemenn som ikke oppfører seg ordentlig, så vil politiet gjerne få beskjed slik at de kan forfølge det. Politiet har gode logger. Så mitt utgangspunkt er at byen er til for alle, men så er det sånn at illegale handlinger må få en reaksjon, og politiet har da valgt å bortvise framfor å bøtelegge, og jeg er veldig glad for at politiet har valgt den tilnærmingen. Dere i Bymisjonen, dere liker ikke disse aksjonene. Hvorfor ikke? Jeg vil først si at politiet gjør en viktig og vanskelig jobb, og det skjer mye godt i Oslo kommunes arbeid overfor rusavhengige, men i denne aksjonen så ser vi at det gjelder, som trenger bistand, som trenger hjelp, opplever at uroen, stressnivået, bortvisninger har økt, og at situasjonen ofte blir vanskeligere. Og vi som hjelpere opplever at det kan være vanskeligere å nå inn til folk, fordi en er på vakt, fordi det er mer uro, mer stress rundt tiltakene i sentrum, og det er vanskeligere å yte god hjelp. Men hva skal man gjøre da? Ja, hva skal en gjøre? En må gjøre mange ting samtidig, og en av de tingene som jeg mener er åpenbart at vi må satse mye mer på i Oslo, er jo boligtiltak. Vi har gode erfaringer i samarbeid mellom Oslo kommune og Bymisjonen de siste årene på tilrettelagt boligtiltak, men det er alt for lite av det. Så hvis det er ett punkt jeg vil peke på som er ekstra viktig, så handler det om tilrettelagte boliger med nok oppfølging til at folk kan få en stabil base i sitt hjem i denne byen.
Hva tenker du om det, Haugli? For det så er jeg veldig glad for at Bymisjon nå ikke er like kategorisk som det de var i dag morges på radio, hvor man fikk inntrykk av at ingenting var gjort i Oslo kommune, fordi det er positivt feil. Det er en rekke tiltak som har blitt verksatt i løpet av fjoråret rettet mot dette arbeidet. Vi har jo blant annet opprettet ungdom og rus på legevakten, som retter seg mot de yngste. Lasso, legemiddelutdeling til de som er aller mest utslåtte. Vi har også opprettet flere arbeidsplasser, til og med en egen sykehjemsavdeling, og ikke minst boligsatsingen som vi nå har er sentral. I 2011-budsjettet så la vi den største boligsatsingen i manns minne, tror jeg, i Oslo kommune, hvor vi blant annet øremerket boliger til personer med dobbeltdiagnoser, altså de som særlig sliter med rus og psykiatri i kombinasjon. Og nå i disse dager skal jo også sentrumsbydelene åpne flere boliger for vanskeligstilte, og det er bra. Og så deler jeg Bymisjons bekymring når det gjelder bolig, og man kan å si at det går litt for sakte, men det har i hvert fall nå blitt satt mye større oppmerksomhet på det. Det er satt av penger til det, og det er mye mer nå trøkk på dette arbeidet nå enn det det har vært før, og det har også vært helt avgjørende at det skal være. Ja, på boligfeltet så trengs det mye mer, men i tillegg når vi nevner barn og unge, det som er gjort der, så mener jeg jo at i Oslo kommune i dag så er det for lite prioritering av forebyggende arbeid for barn og unge, og da er det jo på bydelsnivå det skjer. Det er for mye reduksjon i fritidsklubber og tilbud for ungdom i lokalmiljøet, og det er medvirkende til at ungdom i for stor grad også trekker inn mot sentrum, som er en uheldig konsekvens. Dette bildet kjenner jeg meg ikke igjen i det hele tatt. Jeg opplever tvert imot at det gjøres mye bra i bydelene, og det er jo også talen for seg at ungdomskriminaliteten for eksempel går ned hvert eneste år i Oslo, og den er lavere nå enn noen gang, til tross for at barn- og ungdomsbefolkningen øker, så det er rett og slett ikke riktig. Men jeg skal fortsatt ha stor oppmerksomhet på sentrumsproblematikk, både kriminalitet blant barn og unge, men også mot det tyngste rusmiljøet, for det er klart det er viktig for oss at vi får dette til å virke bra i samarbeid med både politiet og ikke minst helsemyndighetene, men selvfølgelig også ideelle aktører, og det kommer jeg til å kjempe for. Da må vi sette strek for den debatten. Takk for at dere kom til oss. Det var en mus. En spissmus. Og den mistet en fot, så vi begravde den da vi fant den. Den var død. Og hvordan et